Ja, evangeliet det er et mektig ord. For den som virkelig har hørt det, det har nådd hjerte og samvittighet, det frir et menneske ut. Det er altså det redskap som Guds ånd bruker til å sette et menneske i en fullkommen frihet. Det er evangeliet. For har Jesus gjort alt, da er det ikke mer tilbake å gjøre for deg. Du kan ikke gå bort og flikke på noe som er ferdig, vet du. Det er jo en synd, det. Evangeliet også, for å si det veldig enkelt, og det er et ferdig verk. Det er noe som er avsluttet. Det er noe som ligger, som Fredrik også var inne på, som ligger 2000 år bak oss. Det er gjort, det er ferdig, det er fullbrakt. Da skal ikke du og jeg komme og skulle legge noe til det, vet du. Vårt kristendiv kan ikke veie noe, ikke det minste på den vekta der. Jeg skal lese først et vers ifra Jesaja 53, det 12. verset i Jesaja 53, i Jesu navn. Derfor vil jeg gi ham de mange til del, og sterke skal han få til bytte, fordi han uttømte sin sjel til døden og ble regnet blant overtredere. Han som bar mange synd, og han ba for overtredere. Og så ifra Markus 2, og vers 1. Noen dager senere kom Jesus igjen til Kapernaum, og det ble kjent at han var hjemme. Straks samlet de seg så mange mennesker at de ikke fikk plass, ikke engang ved døren, og han talte ordet til dem. De merkte det. De kom da til ham med en som var lam, som ble båret av fire mann. På grunn av folkemengden kunne de ikke få båret ham fram til Jesus. De brøt opp taket over stedet der han var, og da de hadde fått en åpning, firte de ned sengen som den lamme lå på. Da Jesus så deres tro, sa han til den lamme, «Sønn, dine synder er deg forlatt.» Men noen av de skriftlærde satt der og tenkte i sitt hjerte, «Hvordan kan han tale slik? Han spotter Gud. Hvem kan forlate synder uten en? Det er Gud.» Hør du hva de sier? De bringer et vitnesbyrd om hvem Jesus er, uten å være klar over det selv. Straks merket Jesus i sin ånd at de tenkte slik ved seg selv, og han sa til dem, «Hvorfor tenker dere slik i deres hjerter? Hva er lettest å si til den lamme? Dine synder er det forlatt, eller å si stå opp og ta din seng og gå? Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å tilgi synder, og nå taler han til en lamme. Jeg sier deg, stå opp, ta din seng og gå hjem til ditt hus. Og han sto opp, tok straks sengen og gikk ut for øynene på dem alle. Så alle ble ute av seg selv av undring, og de priste Gud og sa, slik har vi aldri sett. Ja, Herre, dette var dine ord. Hellige du oss i sannheten, ditt ord er sannhet. Amen. Ja, slik har vi aldri sett. Og det er jo underlig å lese da, dette som ble skrevet ned vel 700 år før Jesu korsdød. Jesaja profeten levde visst nok ca. 700 år før Jesus. Og så skriver han ned hva som virkelig skjedde under korsfestelsen. Han ba for overtredere, sier han. Jesus gjorde jo det. Far, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Hvordan i all verden kunne vi si da? Hvordan kunne Jesaja vite det 700 år før det skjedde? Jo, for den evige Gud var der. Guds ånd som var i ham, ga han det også. 700 år etter så kommer Herren selv ned hit, dør på et kors og ber for sine overtredere. Nettopp som Jesaja sa. Sannhetsånd
Vi har mye å gjøre, det er sannhetens ord. Og det er noe som slår en når en reiser slik med evangeliet. Hvor enkelt og hvor vanskelig evangeliet er på samme tid. Det er mange som sier at ja, men evangeliet, det kan vi jo, det er jo så enkelt, ikke sant? Da har du ikke forstått evangeliet. For de som virkelig lever i evangeliet, det er altså noe de kjemper med. Å tro dette evangelium. At det som Jesus Kristus gjorde, altså Gud steget ned og ble kjød, bar mine synder på korsets tre der nede, at det virkelig skal være sannhet, at det skal være nok for meg. Så opplever jeg så mye hver eneste dag, og gjennom livet, ikke sant, som tilsier at, ja, men en kristen kan da ikke være sånn. Det bor så mye rart inni her som ikke skulle være der. Er det virkelig sant at jeg står fullkommen og ren for Gud? Ja, hvor skal jeg se en da? Skal jeg begynne å leite enda mer i meg selv, eller skal jeg gjøre noe for å bedre dette her? Nei, jeg må se på Jesus. Det er det ordet sier. Det er i ham du er fullkommen, det er i ham du er ren. Nå skal jeg si noe underlig som du kan tenke over. Det ble du for 2000 år siden. Kanskje sitter og venter på å bli det her i kveld. Jesus har allerede gjort det. Hans blod renser fra oss synd. Det som rann på Golgata der nede. Det er evangeliet. Synes du det er enkelt å tro? Evangeliet er så enkelt, blir det ofte sagt. Og det er jo sant. Som ren læresetning så er det veldig, veldig enkelt. Evangeliet er i seg selv enkelt, det er så enkelt at et barn kan gripe det, og så skriften sier at enda dåren skal ikke fare vill. Det er altså så enkelt at Gud kan forklare det ved sin ånd for dåren. Så han forstår det. Men på grunn av vår grunnskade i fallet, altså, så er det samtidig så utrolig vanskelig. Vi er ute av stand til å gripe det nettopp fordi det er så enkelt. Jeg har en gammel andagsbok hjemme, og jeg som er Paul Gerhardsen, han reiste i Norges land for 150 år siden, kanskje det er nå. Han hadde vekkelser rundt forbi. En velsignet forkynner. Og han sier at problemet er jo at det er så enkelt, sier han. Er ikke det rart? Det er fordi vi ble så store, vet du. Var det? Vi vil ikke ha det så enkelt, det er liksom under vår verdighet. Det må jo kreve noe også, så vi kan oppfylle. Så får jo vi også en stjerne, ikke sant? Ja. Men det at vi må stige ned og liksom sette all vår fornuft og forstand, som vi jo ellers har så stor tro på, alldeles til sides. Og altså bare ta imot det så enkelt som det fremstilles for oss, nei, det blir en bøyg som ofte blir for hard for mange, ikke sant? Å sette vårt eget til side, vi må altså bli dårligere i verdens øyne. Griper du det med forstand, kjære venn, så vil det all stadig glippe for deg, for det klarer du ikke å holde fast, skjønner du. Du må forholde deg til hva ordet faktisk forkynner. Det står der også i dag at Jesus gjorde soning for dine synder. Det står der nå om. Det kommer til å stå der i morgen. Det kommer til å stå der om et år. Men det kommer til å stå der så lenge denne verden består. Og så lenge du lever på denne jord, så lyder altså ord ifra himmelens trone at dine synder er sonet og din gjeld er betalt. Og kommer du og jeg da med noe annet, ja, så blir vi dømt. For ved det så forkaster vi selve evangeliet. Vi tror at vi blir mer gudfryktige og hellige enn vi. Men vi gjør ikke det. Gud i himmelen har sagt at det sønnen gjorde, det er nok. Da skal det være nok for deg også, vet du. Det er det han vil. Du griper ikke evangeliet. Det er evangeliet som griper deg. Når det får lyde,
i ånd og sannhet. Og du griper ikke Jesus, enn si begriper ham, men han griper deg. Der hvor han blir forkynt i sannhet. Jesus han sier i Matteus 11,25 at Gud har skjult det for de forstandige, men åpenbart det for de umyndige. Og nå vet du også hvordan han har gjort det. Han har framstilt det så enkelt at den forstandige må stige ned fra den pidestallen han har satt seg selv på. For å kunne se det, og det gjør han jo ikke gjerne, ikke sant? Det er mange som vil kjenne Jesu navn, som Jesus aldri har fått gripe. Baler og skalter og valter med noe man kaller kristendom. Hvor er Jesus? Det må du alltid spørre deg selv om. Hvor er Jesus i mitt liv? Hvor er Jesus i dette her som jeg kaller kristendom? Eller er det bare noe jeg holder på med? Evangeliet er liksom som en sånn vakkert maleri på veggen som en kan bli ganske så betatt av, men har aldri måttet ete det til liv og redning fra en evig undergang. Som du hørte Jesus sa her tidligere om de åpningene, ete mitt kjød og drikke mitt blod. Du må ha ham for alt i verden, altså. En gave, en usigelig gave fra Gud, kalles han. En gave, det kostet ham blod å bringe oss. Det er noe som taler sterkt i denne beretningen, og som bør få tale til oss. Denne mannen som vi leste om her, hadde ikke noe å komme til Jesus med. Helt hjelpeløs. En tigger langs veien i den tida. Det var et vanført menneske. Det var ikke noe hjelp å få da, vet du, fra myndighetene. Helt hjelpeløs. Kunne ikke berge seg selv. Kunne ikke sørge for seg selv på noen måte. Gud har bruk for deg og dine ressurser, blir det ofte sagt i dag. Og tenk om han kunne få bruke en sånn som deg. Det var svært. Akkurat som Herren går omkring og verver soldater også. Han gjør ikke det. Men hva sier han? Jo, som i Matteus 18,11 og Lukas 19,10, som du allerede har hørt, for menneskesønnen er kommet for å søke og frelse, hva da? Det som var fortapt. Det som var fortapt, det som synker, det som går under. Det som ikke kan berge seg selv. Det er fortapt. Og det er jo nettopp hva du og jeg er, ikke sant? Og denne mannen vi leser om her, han var i en langt mer alvorlig situasjon enn han selv og hans venner var klar over. De så hans store problem, han var jo vannfør, han lå på en båre. Det var svært det. Det var det de så. Men det var mye verre enn som så med han. Hans vannførhet var jo ikke det verste, men hans synd. Vannførhet, den stenger jo ikke noen ute fra Guds rike, det vet du. Og holder heller ingen under Guds dom, men synden gjør det. Var det han først og fremst trengte å bli kvitt? Om han skulle stå for Gud? Forkynner du helse rundt omkring i Norge i dag, og kunne helbrede noen og så videre, skulle du sett at dette bedhuset her har blitt alt for lite, og kunne du begynne å bygge ut i morgen for å få plass til folk. Men forkynner du frelsen, så blir det ikke så mange. Det er et faktum, det, folk. Og sånn var det for disse her, og de så denne vennen som var syk. Det var det store, å få han frisk. Men hans sjel, hva med den? Men dette var det altså Jesus først og fremst kom for å ta seg av, vår syndegjeld som vi øker dag for dag som vi lever her på jord. Er du og jeg virkelig klar over det?
at når vi har levd denne dagen i dag, så har vi øka vår syndighet. Dag for dag. Og vi kan heller ikke gjøre noen ting for å hindre det. Ikke kan vi gjøre noe for å betale det vi allerede skylder, og ikke kan vi gjøre noe for å hindre at denne gjelden blir større. For vi synder hver dag på ny, ikke sant? Jeg skal si så mye, kjære venner, for jeg er det dere er, Jesu Kristi venner. Og hvis du ikke ser det at du synder på ny hver dag, så er du ikke i lyset. Da er du fortsatt i mørket. Det første kjennes veldig ubehagelig, det å se hvordan jeg egentlig er fatt med det. Men det er en salig tilstand. Det andre kjennes godt, men da er du i mørket. Derfor så står det i Romerne 2, vers 5 om det ubotferdige hjertet. Det vil altså si det hjertet som ikke vil ta sin tilflukt i Jesu offer, at du hoper deg opp vrede til vredens dag. Om vi ikke ser det, så ser jo Jesus det, og derfor så sier han først og fremst, «Sønn, dine synder er deg forlatt.» Hvis du er kommet hit i kveld, kjære venn, for å høre om Jesus, for å se han klarere, for at du tror han skal være her i sitt ord, så får du det samme ordet fra Jesus som denne mannen fikk. Sønn eller datter, dine synder er det forlatt. Den som søker Jesus, det er det første du får. For det er det han ser at du og jeg virkelig trenger. Det er at våre synder blir oss forlatt. Det er nemlig hvor han framfor alt trengte til denne mannen, for en dag skulle også denne mannen sammen med deg og meg, men møter en levende Gud i dommen, og hva da? Da var det jo ikke noen hjelp i å være helbredet på legeme, selv om det er en stor ting her i livet, det å bli fri fra sykdom og store plager. Vi skal ikke ta det nedsettende om det. Men hva hjalp det dersom sjelen fremdeles var urein for Gud? Ingenting. Så tenker jødene noe her som kaster lys over hvem Jesus virkelig er. For helt riktig tenker de altså, hvem kan forlate synder uten en? Det er Gud. Ja, det var helt sant det. Det er jo bare en som virkelig kan forlate synder, og det er Gud. Så brakte de altså et vitnesbyrd om Jesus, hvem han var, uten å være klar over det selv. For han tilga nemlig synder, og viste ved det hvem han var. Og det er jo nettopp dette Jesus forteller oss i og med at han forlater synd, hvem han i virkeligheten er. Ser du det? Jesus sier på mange måter i skriftene hvem han er, gjennom sånne ting. Han sier altså ting om seg selv som han bare kan si som Gud. Og så står jødene framfor han en gang, fariserende, og så sier de, er du Messias, så si oss det rett ut. Hva svarer Jesus på det? Jeg har sagt dere det, sier han. Men dere tror det ikke. Og nå sier han jo i kveld i sitt ord, i det han sier dette her, at menneskesønnen har makt til å forlate synder på jord. Og sier han det her i kveld, hvem han er. For det er bare Gud som har. Jesus talte gjennom alt han sa og gjorde, om hvem han var, så åpenbart han det for de umyndige. Vers 10, der sier han, men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å forlate synder,
makt, det vil også si rett. Menneskesønnen har retten til å forlate synder på jorden. Du som er kommet til Jesus, du har kommet til en som har rett til å forlate deg dine synder. Først så talte de om noe de kalte for synderetten. Hørte om det? Retten til himmel og salighet, retten til å bli frelst. Så kan du spørre om jeg har en synder rett til å komme til himmelen. Ja, han har det. Og det har du jo. Det har gitt deg en rett til himmel og salighet. Hvor har du den? Du har den i Jesus. Vi har den ikke oss selv. Vi har slett ikke noen rett til himmel og salighet. Vi kommer til å gå evig fortapt. Og vi blir stående der uten dette blod som renser oss ifra vår synd. Men han har kjøpt deg retten til himmel og salighet. Så du kan gå inn for Gud og ta imot den retten. Det er det han vil. Og i hvilken grad Jesus ville det, det er jo nok et blikk på korsets tre, men du er nok, ikke sant? Det var en som var villig å dø i ditt sted for at du skulle leve ved ham. Vi kan snart komme i skade for å se smått på syndenes forlatelse, vet du, men Jesus han spør her i vers 9, ta det med noe om slutten. Så spør han dem, hva er lettest å si til en lamme? Dine synder er det forlatt, eller å si stå opp, ta din seng og gå. Kan jo du svare på det? Hva er lettest å si? Han spør det bredt ut. Har dere svar på det? Hva kostet det Jesus denne retten til å forlate synd? Man kunne ikke bare gjøre det uten videre, vet du. For synd må sones, og gjelden må betales. Vi har fått det for intet, men hva kostet det ham? Det har ikke kostet meg noe. Jeg har fått det gratis av nåde. Men det var en som måtte betale for at jeg skulle kunne få det. Han kunne altså ikke forlate denne mannens synd på noe annet grunnlag enn at han selv måtte gjøre opp for den. Og så ser du ham i Getsemane, svettende blod i angst, står det om han. Han visste hva han skulle møte når han skulle møte Gud, den hellige som synder. Han svettet blod, står det. Det er sagt det av psykologer som skal greie på det, at det er den ytterste angst i et menneske når det kommer blod i svetten. Du kan ikke forestille oss hva han opplevde der. Du får framstilt Jesus gjerne på sånne malerier og sånn, hvor han ser opp imot himmelen og det stråler lys og så videre. Nei, jeg har sett en tegning av en kunstner. Da ligger han flat på marka med ansiktet ned mot jorda. Det kostet å gå inn for Gud i vår sted. Det kostet denne retten også. Og så ser du han, for de religiøse menneskene, brutale forhøra i det høye råd, hvor de slår han, spytter på han, og så videre, setter på han tornekrona, der han står for Pilatus på Gabata, og til sist på Golgata, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Ytterste angst. Det kostet Jesu dyre blod, sang vi før, å frelse meg en dag. Har du sett det? Men det du og jeg trenger å se her, det våger jeg å si, ganske så klart, det er at dette var han villig til for din skyld. Det skal du få glede deg over, at du har en Gud i himmelen som er villig til å gå så langt for at du skulle bli frelst. Det er ufattelig, rett og slett. Igjen altså, hva er lettest å si, hvor han spurte om.
Er du klar over hva Jesus peker på ved denne helbredelse og synsforlatelse? Han kunne ikke gå omkring i Israel og bare helbrede folk og reise opp døde og alt det som Jesus gjorde, som en sånn magiker liksom. Ja, det var en pris å betale for det. For grunnen til at de lå der som lamme og vannfør og så videre, det var jo synda som var årsaken til det. At du og jeg er skrøpelige, at vi er syke og så videre, det har sin grunn i synden som kom inn i verden. Som til sist fører oss i døden, det vet vi jo alle sammen. Er det noe vi er enige om her i kveld, så er det i hvert fall det, ikke sant? Ja. Vi kommer ikke utenom det. Og så sier Guds ord at det er synda som er årsaken til det. Så Jesus kunne ikke gjøre dette her uten videre. Han måtte betale prisen. Og så er det dette salige budskapet. Det var han villig til å gjøre. Og så har Gud elsket at han ga sin sønn. Den enbårne. At denne arme mannen eier en ufattelig rett uten å være klar over det selv. Jeg så han ikke altså, nemlig retten til full gjenopprettelse for alt hva syndefall hadde påført ham, og dermed altså en hel og full adgang til himlenes rike. Men denne retten altså, den hadde han selvsagt ikke utifra noe som helst i hans eget, men Jesus kjøper han denne inngangen med sitt eget blod. Og nå har du og jeg vært samlet om det, ikke sant? Vi har hørt igjen. Han har kjøpt deg til himmel og salighet med sitt eget blod. Da skal ikke du gå ut herifra i kveld og tenke noe annet, vet du. Men da kan du synge halleluja i ditt hjerte. For det er sannhetens ord at han har kjøpt nettopp deg med sitt blod. Han var villig til det. Men så sitter det mennesker rundt omkring i salene som er av sannheten så langt, og så sier de at ja, men du skulle bare visst hvor galt det er med meg. Jeg har aldri fått til det her å være en kristen, det svikter for meg hele tiden. Plutselig så kjenner jeg dommen for det ene og det andre, for jeg skulle jo ikke gjort det, jeg skulle ikke sagt det. Jeg skulle ikke tenkt det, sånne holdninger skulle jeg ikke ha. Jeg skulle jo være en god kristen. Hør du nå igjen? Jesu Kristi, Guds sønns blod, renser fra all synd. Det er det du skal til himmelen på, ikke at du blir en så god kristen. For det blir du aldri, sånn at du kan stå for Gud med det. Alt det må legges igjen på utsida. Og så må du gå inn på Jesu regning. Det er jo det Herren sier til Moses i den brennende tornebusken, vet du, ta av deg skoene. For det sted du står på er hellig grunn. Det er som en gammel forkynner sa det. Et menneskes sko, altså. Det var altså sett på som et menneskes vandring her på jord. Det måtte han legge av seg. Kom ikke her med det. Dette er hellig grunn. Vi kommer ikke inn i himmelen på noe sånt. Hvordan jeg har vært som kristen? Tvert imot. Det blir en evig dom. Men det er en som har gått inn der før meg. Jesus Kristus, Guds egen sønn. Banet meg vei helt inn i helligdommen. Slik at apostelen sier det i brevet 19:10, det er et av mine kjerneord, må jeg bare si. Brødre, sier han, vi har altså ved Jesu blod frimodighet til å gå inn i helligdommen. Har ikke du frimodighet til det? Når du ser blodet. Vi tenker jo gjerne på frimodighet, ikke sant? Og da er jeg så veldig sånn, går jeg liksom sånn brannfri inn. Oi, frimodig. Nei, kanskje du må gå skjelven inn. Det er så vidt du våger å tro det. Men du har i alle fall frimodighet til å gå inn. På grunn av Jesu blod. Se på tolleren som stod ned ved døra. Hva hadde han? Han våget seg så vidt innenfor døra. Men inn i det huset der hvor dette offeret ble brakt, på grunn av det så våget han seg likevel inn. Og som han erkjenner seg som en synder, Gud, vær meg synder nå det. Hva sier Jesus om han? Han gikk rettferdiggjort hjem til sitt hus. Det gjør du jo i kveld. Og nå er det du søker. Syndenes forlatelse og det evige liv.
skal du vite at Gud er ikke annerledes i dag enn det var mot denne tolleren. Luther han sier det så fint et sted. Du må aldri gå til Gud og be om nåde, og så gå derifra og ikke tro at du har fått det. For ber du Gud om det, så får du det. Du verden, og mange ganger går vi ikke bort fra en bønnestund igjen, så tenker vi at det er like ille med oss, den er langt ifra. Gud tilgir, han forlater synd, for Jesu Kristi skyld. Den var gitt ham, denne retten, til denne mannen altså, som vi leser om her. Den var gitt ham av Faderen fra evighet av, sier Guds ord. Og nå skulle altså Jesus åpne døra som djevelen hadde stengt for ham, og oss alle, med sitt dyrebare blod. Denne retten som er kjøpt er så dyrt, den er altså evangelisk kjerne, og den må du altså ikke avvise da. For alternativet er ikke å tenke på en gang. Det evige helvete. Står det fremdeles i Guds ord det? Selv om biskopene begynner å gi det ut. Må ikke tro på dem. Det er farlig. Folk forføres av de som skulle føre dem inn i sannheten. Blodet til forlatelse og renselse fra all synd er utøst, sier Guds ord. Det er ikke noe som skal skje når vi bare har fått skikk på oss selv, men det står at mens vi enda var syndere, døde han til fastsatt tid, ikke for fromme, men hør dette ordet, hvem det er han døde for? For ugudelige. Han døde for ugudelige. Det er derfor han ber for disse her som korsfester ham. Det var jo virkelig ugudelige mennesker som gjorde det. Far, forlat dem, for de vet ikke hva de gjør. Han døde for ugudelige. Dette finner du bekreftet i Romer 5 og vers 6. Du kan lese det når du kommer hjem. Du ser jo, det står der. En rett som består så lenge han som kjøpte oss retten består. Og om dette kan vi lese i Romer 6, 9 til slutt. For vi vet at etter at Kristus er oppreist fra de døde, dør han ikke mer. Døden har ikke lenger noen makt over ham. Med andre ord, en evig frelse. Fordi han som frelste oss, han lever evig. Det var Herre Jesus Kristus. Ja, Herre Jesus, vi takker deg for ordet ditt. Takk for evangeliet som er så omfattende at det soner all verdens synd, sier du. Det er ikke noen mennesker som er unntatt, og det gjelder oss som er samlet under dette taket i kveld også. Vi har alle fått denne store gave fra himmelen, så ikke la det gå forbi oss, Herre, for ditt navns skyld ber vi om det.